alle verdiene i havet har vært mulig å høste fordi vi har bygget kunnskap i generasjoner. Vi har gått fra smått til stort. Fra kjent til ukjent. Prøvd og feilet. Men aldri gitt opp. Nå starter vi et nytt kapittel i vår havhistorie. Hvor vi skal finne løsningene på klimautfordringene og la utviklingen skje på havets premisser. Norsk Havteknologisenter blir et verdensledende senter for utdanning, forskning og innovasjon. En unik infrastruktur for utvikling av klimavennlige skip, fornybar energi og bærekraftig matproduksjon fra havet. I senteret skal studenter og forskere kombinere fysiske og digitale forsøk, følge ideer fra tegnebrettet til ferdige modeller, og samle mer kunnskap om livet under vann. Sammen skal vi bygge videre på det vi vet. Gjøre ting bedre. Utfordre sannheter. Og finne nye løsninger. Slik at havet blir like viktig for kommende generasjoner.